А, им пиксей идут, сколько кебов. Ну, я перестаршу на логисту. Men i forhold til hvor mange ganger jeg rana deg, så er det bare faen meg du. Det er litt deilig det der, for jeg føler jeg har litt å gå på. Wow. Ja, det tror jeg. Nei, det... Det har vært... Tore, finnvis. Wow. Nei, jeg må... Gi deg link, brått, men jeg må bare vente til det stopp. Eller jeg må jo egentlig ikke dele, men... Oi. Hva kuser alle? Hoe! Skal vi måtte kappa til... 480, da. Røye! Det er min? Hyggelig sted. Hyggelig og skittig quality. Wow, jeg ble bøtta. Horsken. Høyre blir et tribu, i hvert fall. Oi, nei. Der er Høyre, da. Ja, jeg var med i angrep. Men det var ikke noe angrep. YouTube. Ja, det var ikke så mye angrep på... Ikke, ja, ikke. Hvor er my... Hva er det ikke noe sånn my channels og sånn lenger? Det jævla YouTube er det mest uoversiktlige greiene jeg har vært oppe i noen sine. Ja. Ja, og inn i skapergreia. Men det sto jo, her forrige gang jeg var inne, så sto det my channel. Når jeg gikk inn der, så fant jeg det. Nå er my channel borte. Du må inn på sånn device, eller my, hva faen heter det? Content device. Hard drive master. Faen. Hard drive master! På neste stopp i spillet. Men nei, det var min shit-kvalitet, sånn, eller var det sånn 480? Ja, ja. Det er 480, eller? Wow, vi var ned. Jeg har hørt sånn, man. Sittig! Woohoo! Hurt. Ok, hvor er du sier jeg må gå? My channel, der, vet du. Det er noe sånn der device manager, ikke device manager, men drive manager, eller... Et eller annet sted hvor du manager videoene dine, heter det. Der kommer den opp her. Ja, jeg kommer den opp her. Men min må du manuelt sette til 1080. Nei, ja, din er ikke automatisk. Ja. Nei, din, jeg trengte ikke link. Den poppa opp nå. Ikke den flikken jeg var ute etter, da. Åh... Ja, så ble jeg på. Jeg trodde det var balken. Nei, altså, du skulle sett den dribble fra min perspektiv, som jeg drev og spant rundt på. Ja, men det tar så mye lenger tid å komme av med det, jeg tror. Det gjør det hver gang, altså. Wow. Åh, det er så dårlig read, det, Simon. Bra, jeg har kontroll. Åh! Da ble jeg inn. Ja, jeg tok den ikke, for jeg tenkte at jeg kan dø, men jeg skal ha den litt. Boing. Who's waking up to drive? Herregud, så rekt. Coming through! Finch! Nei! Du kjørte venstre her, altså. Det er jo alt. Jeg har ikke boost. Push.
Litt hål. Nei, det er ikke helt bare... Å, du hadde bussa. Ja, ikke mye. Ja, faen, vi taper henne nå. Hallo, hvis vi ringer. Åh, oh, ja, vi... oh, what a read. Champion. Only the party leader. Group passing please, nå, hvis. Det har akkurat vært, det har egentlig vært jævlig mye da også, det er det verste. Men nå så ramlet det. Ja, du var jo avgålet hjemme. Jo, er det sant. Nå. Men hva, skal jeg skru av min, ser du på Thorsen sin? Skal jeg skru av min, eller? Ja. Det er ikke det, Thor.